Møteledere, gode landsmøte. Med basis i tradisjonelt landbruk så har flere dyktige næringsdrivende i Norge utviklet både småskala produkter, aktiviteter og opplevelser og reiselivstilbud. Den gylne omvei i min heimkommune Inderøy et godt eksempel på det. Der har en sammenslutning av blant annet lokalmatprodusenter og andre gått i lag om felles profilering og markedsføring, og de anbefaler kvartenner, og det fungerer bra. Trøndelag har mye på grunn av denne typen satsing styrket sin posisjon som reisemål. I januar så deltok Trøndelag som region i lag med andre deler av landet på den internasjonale Grüne Woche i Berlin. Der var også landbruks- og matministeren og med rette stolt og begeistret over de norske ambassadørene i Berlin. Jeg har lyst til å trekke fram stortingsmeldingen som på gang om muligheter innenfor landbruksbasert næringsutvikling utenom tradisjonelt jord- og skogbruk. Jeg synes det positivt at det fremmes en sånn melding, og jeg ser frem til at den blir debattert. I omtalen av meldingen så det trekt frem at satsing på landbruksbasert næringsutvikling grunnleggende avhengig av et solid og effektivt landbruk for å kunne utvikle seg. Men det absolutt grunn til å passe på min regjering og deres hjelpere på sammenhengene. I for eksempel reiselivssammenheng så det ikke sånn at det som tilbys rundt om i Norge til tilreisende bare består av ingredienser som spises. En stor del av produktet det ligger i vårt fantastisk velpleide kulturlandskap. Og det betinger at det bor folk i hele landet som driver aktivt jordbruk og forvalter de naturgitte ressursene på en god måte. Det tradisjonelle volumlandbruket å bli en pilar i distriktspolitikken. Og for at det skal kunne gå an og fortsette utvikling på for eksempel mat- og reiselivsopplevelser, så må det ligge til rette for en variert bruksstruktur. Og kanaliseringspolitikken sentral, som dette går an å love av å produsere mat i hele landet. Det tradisjonelle landbruket og de nye næringene, som for eksempel reiselivsnæring, gjensidig avhengig av kvartenner. Og Senterpartiet må fortsette å arbeide for å synliggjøre de her koblingene. Til slutt, en del av det reiselivssatsingen. Senterpartiet må stå på for å få opp rammer for profilering av Norge som destinasjon i utlandet. Vi har potensialer for vekst i vårt distrikt, men det her en satsing som betinget av en langsiktig innsats. Takk. Da ligger vi sånn at vi har fått gårdene å få med enda en, så jeg refererer det av Gunnar Kaus nå. Etter det sier Olav Grøtting, Marte Løvik, så får vi med Ove Sverre Bjørdal og Nils Asbjørn Gjerland. Så det er flere som helser til tida, så det er flere som har snakket.